Okay, karantene dag 8 eller 9. Ew, bro. I'm getting a fresh start, though. Så nå skal jeg gå til mamma og se om
มันลิกพ่อจะเอาแต่มาว่าสิ่งที่มาว่าเจอกันอยู่นะเพราะว่าแม่กูจะไปดูแลยังไงเลยลิกกินเลยนะอะไรทิ้งนั่นนี่ทิ้งคืออย่างฮะดีหรือดีเลยไม่ใช่เลยทำมึงกันอืมทำยังไม่เบล่ะ Is that good อืมใช่ You know You like it short or long ลิกกินเลยลิกกินด้วยทางคอกอะไรล่ะอืมฮะ I very good I look very good longOkay, so Hello, yeah. Så dette det ferdige resultatet. Siden vi er i koronatid, så har ikke vi noen modeller å klippe på. Eller vi må jo ha en meter avstand mellom hverandre. Så tenkte jeg å klippe meg selv.Og jeg tenkte å ta en ganske fresh og enkel klipp. Ja, så hva synes dere? Passer jeg best med kort hår eller langt hår? Du så jo litt i begynnelsen av videoen da. I videoen når jeg hadde langt hår. Ok, bye!